Skal vi begynne litt fra starten? Jeg holdt på å si, i det du legger alle kortene på bordet, da har du på en måte, da har du gjort opp for deg. Da er du uangripelig. Vi kan jo begynne med det. Hva er navnet på denne personen? Eirik. Og etternavn? Jensen. Eirik Jensen er en av norske politiets mest betrodde tjenestemenn. Nå er jeg også en sånn dialogens mann. Jeg prater med veldig mange miljøer. Mest ryddige purken jeg har hatt med å gjøre opp gjennom årene. Han sto nærmere de kriminelle enn sine egne kolleger. Og har jo jobbet mesteparten av tiden mot organisert kriminalitet og narkotika. Det er paradokset at jeg nå angivelig skal ha gjort det stikk motsatte. Den tidligere politilederen Eirik Jensen blir tiltalt for grov narkotikaforbrytelse og korrupsjon. Det viktigste vitnet er Gjermund Cappelen. Gjermund Cappelen har altså vært en av mine beste informanter i en årrekke. Jeg har sluppet den tett innpå meg, og at han da velger å plante kniven i ryggen på meg på den måten han har gjort. Eirik Jensen sitter jo på svarene her. Eirik Jensen har en hele historie. Men han forteller den ikke. Er Jensen purk eller skurk?